Nå har jeg kanskje oppmerksomheten din, hvis jeg har det. Hallo! Jeg bare syns så synd på disse bloggerne, eller influenserne, er det de heter, som har vært i Dubai, og så har de fått kjeft for det, stakkars. Så ja, i ren sympati har jeg skrevet en sang til dem, eller om dem, for dem. Jeg vet ikke. Jeg har i hvert fall skrevet en sang. Og ja, jeg vet jeg har ekstremt lite å gjøre, men jeg tør nesten å argumentere for at du har minst like lite å gjøre, som sitter og ser på det. Så her er sangen. Jeg dro på ferie til et relativt heftig land. Fikk det gratis av Norwegian hvis jeg postet litt på Instagram. Og det var tidenes ferie, slappet av på en strand. Kjøpte masse dyre ting og koste meg på restaurant. Men så kom jeg hjem igjen til landet jeg lever i. Og der prydet jeg forsidene sammen med Hegseth og Amnesty. De hadde lagt meg for hat og gitt meg en masse kritikk. For bildene jeg la ut hadde fått en del likerklikk. Og det var forkastelig, for bildene var fra Dubai. Skulle tro jeg hadde vift om et annet flagg på 17. mai. Jeg syns jo Dubai var dritfett, jeg så verdens dyreste bil. Hvordan kunne jeg vite at det ikke var lovt å være homofil? Ups. Hvordan skulle jeg vite at Dubai ikke var perfekt? Det så jo tross alt ut som de aller fleste hadde god inntekt. Men hvis Dubai ikke er perfekt, er det virkelig så bra? Finnes det da noen steder igjen som jeg faktisk kan dra? Jeg kan ikke dra til England, for der er det dårlig vær. Jeg kan ikke dra til India, der er det barn som lager klær. Jeg kan ikke dra til Hellas, for der sliter de med gjeld. Jeg kan ikke dra til Syria, men det sier vel seg selv. Jeg kan ikke dra til Kina, for de har en skummel hær. Jeg kan jo dra til Fredrikstad, men hva pokker skal jeg der? I Sverige er det svensker, så dit kan jeg ikke dra. Og heller ikke Mexico, for det grenser til USA. Jeg kan ikke dra til Ecuador, for der tar mange kokain. Jeg kan ikke dra til Colombia, for der tar alle kokain. Jeg kan ikke dra til Jamaica, for der røyker de jo weed. Og jeg må for all del unngå tema som skaper splid. Jeg kan ikke dra til Laos, landet styres av en kommunist. Jeg kan jo dra til Narvik, men det er bare trist. Og drar jeg til Ny-Guinea, går karrieren min i dass. Til Brasil kan jeg ikke dra, for de hogger ned Amazonas. Jeg kan ikke dra til Tyskland, for der kommer Hitler fra. Å nei, det var Østerrike, men spiller det noen rolle da? Han var en skikkelig slemming, han var ondskapen selv. Og jeg vil vise jøder respekt, men får ikke dra til Israel. Kan ikke dra til Kanada, der er de kjedelige rett og slett. Kan ikke dra til Afrika, for de har jo ikke internett. Og jeg vil ikke dra til Bergen, der snakker de skikkelig rart. Jeg kan ikke dra til Russland, men det er vel åpenbart. Men hvem hadde trodd at et uskyldig sted som Dubai skulle skape så mye oppstyr, debatter og ståhei? Jeg tar til meg kritikken, jeg legger meg flat. Jeg vil ikke være influenseren som fronter homohat. Men la oss være ærlig, vi har homohat her òg. For vi har en minister som nekter å gå i tog. Men er han redd for homolus, og at det finnes i vårt land? Kan han dra til Tsjetsjenia, det perfekte sted for han? For der finnes ingen homser, det er paradis på jord. Og de blir slettes ikke undertrykt, hvis det er det du tror. Så kom igjen, hva sier du? Det må være ganske fett. Og hvis du spør, så er jeg sikker på at Norwegian sponser billett. Ja, jeg vet ikke. Lik og del hvis du ikke er perfekt. Takk.